Hello, hi, Ann. This hi. Is an accurate simulation of auto mechanic. Yes. Take a look at this board for instructions. Hi, board. Hyggelig å se deg igjen. Ok, så butikk og sånn, det vel og bra, men jeg liker å få litt skitt på hendene, kan du si. Så vi kjører på og har bilmekaniker, for jeg en fantastisk bilmekaniker. Jeg kan veldig mye om bil, så vi drar i den, og så setter vi i gang. Kom inn, kom inn. Eller nå. No. Skal jeg dra mer? Ja, jeg skal dra den helt opp, ja. Å ja. Ha det. Hei, det var en fin bil, du. Good morning, human. Hei, du. Wow, hallo, rolig nå. Ja, det er klart jeg skal... Hva tror du jobben min er? Jeg skal selvfølgelig se under her. Se her, ja. Her har vi... Jeg ser problemet her, da. Fordi du har en potet her i stedet for batteri. Altså, jeg vet at man kan lage batterier av poteter. Men at den skal drive en bil, sånn, veldig effektivt, det tror jeg... Det her er ikke framtidens elbil, for å si det sånn. Men du trenger litt liquid, eller fluid. Så det har vi her. Hva er det du tror... Den? Jeg tror du kanskje trenger den, eller... Jeg ser at det er tomt der, ja, vi putter ned igjen. Vi skal vel sannsynligvis bare helle oppi her. Sånn. Det kan nok ikke være farlig, det her. Hva med, kan det være at det holder med en sånn energidrikk, jeg tror? Vi prøver det. Jeg vet jo også det at jeg skulle vel egentlig riste den, men... Ja, ja. Hvis vi heller oppi der. Det er fullt med dritten, jeg kan ta resten selv. Kanskje vi skal sjekke board. Skal vi... Parts? Åja, for vi skal trimme bilen nå. Få se, hva har vi for noe her? Oh, hei! Den er fin. Hvor skal vi putte den? Kan vi ta... den tror jeg skal oppi der i stedet. Vi ser. Der. Den trenger vi ikke. Se her, du derpa cellbatteri. Så nå skal jeg vise det. Vi tar ut den der potetdriten der sånn, og så putter vi den. Der. Nå har du batteri som funker bra. Jeg vet. Ok, drop car. In shops like these, everything had a price. Make sure you bill the customer for the use of your highly valuable time. Det er litt kult at den blomsten stikker ut av panseret, da. Og det er sånn ekstra service fra meg. Ok, så print. Det blir $3,467, det. No refunds, vær så god. Oh, thank you, human. I'll get this taken care of right away. Ja. Very good, human, but we're just getting started. Åja, selvfølgelig, han betaler i nettbank. Ja, er det noe vits at den der lukkes igjen mellom hver jobb? Det vet jeg ikke, vi kjører på med litt mer vi. Oh, flashy. Liker. De brillene dine, de ser veldig ut som noe jeg vil ha. Thank you. Says that there's a discount, so hurry up and take care of my car. Get a move on. Hæ? Jeg trodde det var jeg som... Jeg liker hvordan du tenker. Alright. Say no more. Say no more. Dette her har vi helt... Ikke si mer. Jeg vet akkurat hva jeg skal gjøre. Sånn, den. Bort med den. Ta vekk den der, og så... Fluid, batteri, drit noe i det, den der. Skal vi drite i den der? Det er ok. Trenger den frontlykter? Jeg tror ikke det. Hva skal med det, eget? Mørkekjøring er veldig inn akkurat nå, vet du. Skal vi se. Du vil også ha blomst. Sånn, blomst i stedet for batteri, mye bedre. Altså, det er grønt. Her har vi headlight fluid, og det er faktisk noe som heter det. Rosa, kanskje? Nei, vi må ta litt av hvert, tenker jeg. Sånn, dette blir fint. Nå skal du vel ha sånn her, tenker jeg. Så skal vi løfte opp den da, og så bare... Vi tar litt over der også, tenker jeg. Fyller på litt oppi her, sånn, vet du. Det er viktig. Veldig viktig, så må vi vanne blomstene. Det er du. Jeg har installert en blomst i det her sånn. Det er viktig at du vanner den sånn typ hver fjerde da, sånn cirka. Så må den vannes. Helst med sånn her. Og så sette fyr på den og sånn etterpå, tenker jeg. Ok, så det var kanskje meningen at jeg skulle ha de der frontlyktene da. Har vi flere frontlykter? Inne på parts her, for eksempel. Der ja! Headlights. Den var mørk. Ok, vi trenger to av dem. Så cirka, bare ligge der.
Og så tar vi litt pink. Sånn, ja. Fint. Flott det. Og så kan du gå inn der. Hey, human. Hey. How we're dealing with fluids here. Aha. How we spice up their gas tank with a little secret ingredient that'll ensure they're back later for more work. I gotcha. Jeg skjønner akkurat hva du mener. Hva mener du? Ah, men var det det jeg skulle gjøre, eller skulle jeg... Ja, ja. Alright, bilen din skal bli... Den fargen der er vel sånn relativt pen, er den ikke det? Skal vi se hvordan blir dette her? Nei, ah, der ja. Ikke få det i øynene mine, Røsner. Der, vet du. Helt nydelig. Vet du hva? Jeg tror vi skal gi inn en liten sånn også. Limegrønn headlight fluble, vet du. Veldig fint. Putter vi den inn der. Hvis ikke den bilen her er noe av det lekkeste du noen gang har sett, så vet ikke jeg. Hvis jeg hører noen klaging fra deg, så er det helt greit, fordi du må uansett gi meg penger, for jeg har gjort en jobb her, ikke sant? Ok, right back. Ah, vi kan faktisk... Kan vi... Ja, vi kan gjøre mer. Nydelig. Vi kan gjøre flere artige ting her. Skal vi se, hva hvis vi prøver noe dekor? Du ser det som en type som liker bananer, sant? Kan vi henge en banan her? Ja, visst kan vi det. Så det er litt sånn i veien for speedometer og sånt, men det er helt ok, fordi jeg regner med at du er sånn type som tar ting på feelingen, ikke sant? Så det går bra. License. Vil du ha... Du kan få noen sånn skilt. Noe skilt er greit å ha. Sikkert mye kult på stash. Nei. Det var den der bananen igjen, vet du. Du skal få en del bananer, du faktisk. Bare vent litt. Den lyden, det er meningen at den skal lage den lyden. Så ta det helt med ro. Det er en del av oppgraderingen. Hør hvordan den der katta maler. Trenger du hjul, egentlig? Jeg vet ikke, kan vi rulle den bortover der sånn? Vent litt. Jep. Nei, den stoppa der, ja. Hjulet ditt var ikke så bra, jeg skal bytte det ut. Det her er en sikker vinner, vet du. Liker du sånne? Hvorfor spør jeg deg egentlig? Det er jeg som er mekanikeren her, det er jeg som er peiling. Dashet. Veldig pent. Da vi se. Hvis vi tar den litt bak her nå, så tar vi det andre hjulet også. Det her ser ganske solidt ut, det er siste skrik. Altså, de som hadde det siste skrek fordi det var noe helt grusomt å kjøre med det, men samme det. Du vil ha det, du. Sånn. Så tar vi like godt hjula på andre siden her også, vi tenker det. Trefelger er siste skrik, så denne her, den drar jo dame med, for å si det sånn. Den, vekk med seg. På med den. Perfekt. Tar vi en til. Oi, vent da. Den kan egentlig ligge oppi der, den tenker jeg. Og dette her, det er nyeste teknologi innen dekkdesign. Du kommer til å gi deg en smooth kjørefølelse. Altså, du kommer ikke til å merke at du ligger på veien engang. Du kommer til å tro at du flyr. Eller flyter, eventuelt. Sånn. Jeg skal bare sjekke om du har noe baki her, sånn. Du har ikke noe baki her, sånn. Se her. Liten sånn bobblehead du kan få med deg. Helt gratis. Bortsett fra, det koster liksom $1,000 eller noe sånt for denne sammen. Vi ser hva du sier for noe, Bård. Ah, selvfølgelig. Sånn. Så skal vi fikse flu... Hvor var det igjen? Nei, never mind. Det var ikke her. Vi skal holde oss bak her, fordi vi skal åpne sånn, vet du. Og så tar vi, skal vi se. Her, vet du, gas tank cleaner. Nå skal vi skal rense bensintanken din. Ordentlig, liksom. Det blir bra. Kommer til å bli den søteste lyden du noen gang har hørt fra bilen din, skal jeg si det. Du kan få med deg resten, så kan du fylle på selv når det er ved behov. Eller, jeg forresten ikke gjør det, kom tilbake hit når du trenger å fylle på, skal jeg fikse det for deg. Men du, da er den klar. Kjør forsiktig. Og se her, du kan til og med få en... Du kan få en ny kupong. Ekstra spesialbehandling når du kommer tilbake. Sånn. Det blir bare... $13,012 det, takk. Vær så god. Oh, another coupon, is it? I do like discounts. You've really earned my patronage, good human. Yes, yes. Away with thee. Håper du... Now you keep at it. I'll be in the back counting the money. Yes. Ja, men det var artig. Da tar vi en til. Kanskje vi får flere sånne artige kunder, vet du.
Her kommer neste. Oh, hei. Det var litt av en. Tar den med samme. Jo, jeg er med på den. Hva vil jeg si, hva skal vi gjøre med deg da? Parts. Nei, vi skal bare installere hva som helst. Blomster, for eksempel. Der. Og der. Funker ikke det? Burde jo funke. Nei, ok, det er ikke det vi skal gjøre. Sånn. Og den. Sånn. Hvis du vet at... Jeg vet det, da. Jeg har gjort det her i 10 minutter allerede, så får ikke jeg lære meg ting, egentlig. Psst. Der skal det en blomst. Dammit. Hva er det for noe? Kaffe? Kan vi putte den opp i... Nei. Men den kan... Ah, vent da. Selvfølgelig. Bilen din går nå på kaffe. Kjempesmart. Ah ja, luftfilter da. Eller vent litt. Kan vi putte i den i luftfilter i stedet? Nei, det er for batteri det der. Det er sikkert ikke noe farlig å ha sånn radioaktiv drit liggende på gulvet. Ja, ja, luftfilter. Vær så god. Og så... Ja, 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 ja. Ikke noe stress. Hvilke farge vil du ha? Altså, ikke at jeg bryr meg fordi jeg gir deg den fargen jeg vil at du skal ha. Der, tenker jeg. Shower me! Yes, nå gjør det. Ja, jeg har allerede gjort det. Den, for eksempel. Nei, det er alltid jeg med den blomsten, så det går jo ikke. Hva med den? Ikke det heller. Å, ah, shit. Vent litt. Kan vi? Boof! Ok, det var morsomt i sånn cirka 2 sekunder. Å ja! Det her er sånn hood ornament decisor. Så kan jeg egentlig lage... Jeg kan lage sånn panserpynt av hva som helst. Ok, bare en ting å gjøre da. Voila! Se. Banan. Gøy. Vær så god. Ok, kom hit da. Of course. $4,210, men jeg må nesten ta hatten din også. Fordi, du vet, kan jeg ha den på? Ja, det kan jeg. Fett, nå har jeg hatt. Vær så god. Kjør forsiktig. Jaha, eller noe. Hopp, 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 hopp. En taxi, du. Hei, hei, taxi, og den pipa der skal jeg så sinnssykt ha. Og brillene. Hello, human. I'm required by law to do emissions test on my vehicle. Okay. Get it done so I can get out of this dump. Thank you. Alright, so back. This looks like a lot of work. Let's see if we can figure out a shortcut. Check my stash, see if there's anything in there that could help us. Jeg liker shortcuts. Stash, okay. Nå kjører vi det gamle Beverly Hills Cop-trikset. Banana in the tailpipe. Boof. Perfekt! Nå må vi fikse greiene inne i bilen også. Så hvis vi bare får den hit. Sånn ja, og så åpner vi døra. Og så henger vi inn en liten banan inn her, sånn tenker jeg. Hvordan? Der. Sånn, det var det. Ja, du. Jeg må si at i alle mine minutter som bilmekaniker så har jeg sjelden sett et verre tilfelle av banan i eksosbåta. Du har også en hatt, jo. Takk skal du ha. Men du er veldig heldig fordi det skal være sånn. $2,146, takk. Så, does this mean I passed? Yes. Well, I did my craft. Catch you later, human. Hoi. Og hiv og hoi, så tar vi en til. Er du hipsterbot? Da må jeg ha brillene dine. Det er liksom... Ja, fortell meg om det. Vent litt. Og hvordan får dere deg til å føle deg? Jeg hørte ikke hva du sa, men det er sikkert veldig interessant. Åja, jeg ser hva problemet er. Du har jo ikke den nye teknologien, du. Du må ha den. Vent litt, jeg skal fikse.
Men nei, det er lurt å ta med seg dem og pante dem, så får du en krone for dem eller noe sånt. Jeg skal legge dem i bilen for deg. Du vil nok ha sånne, du tenker jeg. Flott. Andre også, eller? Ja, visst. Sånn. Inn med seg. Og så på med den. Skal vi se, det var vel alle fire hjula? Ja, visst var det det. Synd og skam. Du har kjørt A. Du har ikke tilfeldigvis vært i en sånn biljakt eller noe sånt, fordi det her tror jeg er... Det må jo være fra sånne speaker spike strip eller noe sånt der. Ja, ja. Samme det. Jeg skal ikke spørre. Jeg spørte, men ikke på den måten. Og så den. Ja, jeg tror det har skjedd noe ulovlig her, altså, men jeg dømmer ingen. Hallo, igjen, nesten. 2 sekunder. Ja, du har nå, i stedet for Wunderbaum, så har du dekkebaum, Wunderdekk, eller noe, ny, mote. Sånn. Ja, visst. Det kan jeg, vet du. Sånn. Vær så god. I'm pretty sure my engine's overheating too. It's making all kinds of weird noises. Og så skal jeg fikse motoren din nå. Jeg kan gjøre det. Ok, får vi se hva du driver med her da. Oi, oi, oi. Det er det verste jeg har sett i hele mitt liv. Skal vi se. Det er dem her som er problemet. De her overopphetes. Du trenger ikke dem. Det er dem som er problemet. Så det er liksom, bare få det vekk. Og så må motoren din kjøle seg ned. Heldigvis har jeg den perfekte kjøleveska. Det. Yeah. Things are looking a bit better, but I spilled my slushy on the way over here. Could you fill it up for me? Ja. Det skal jeg fikse. Sånn. Vær så god. Frisk og god. Jeg lover at dagen kommer til å bli så mye bedre herfra. Så, alt i orden. Men det kommer til å koste deg $3,566 da. Vær så god. Det er jobben min, vet du. Det er det som gjør liksom den jobben her verdt å drive med. Å se smilet i ansiktene til, altså skjermen til kunden og sånn. En til. Hei! Jobber ikke vi sammen en gang? Hey, human! Ja. I need an emergency paint job. I suddenly decided I hate the color of this car. Nå? Normal thing to do. I'm not on the run or anything. Nå kjenner jeg deg igjen. Du er han som ikke har sånn her, du. Alright, vet du hva? Den fargen her var så fin at den vi bare kjører på med den, vi. Mighty paint god splash me, eller noe sånt. Der ja. Ferdig. I can really use some more gas too if you want to fill it up. Gas? Ok, da er jeg ikke der. Jeg bytter den mot... Ja, men jeg bytter den her mot... Den her er ikke veldig effektiv. Hvis jeg tar den, så kan du få en sånn igjen. Ok. Nei, forresten. Jeg trenger den. Du kan få den i stedet. Altså, naturen er verdens beste drivstoff eller noe sånt, har jeg hørt. Yes, da var det den, vet du. Opp med den, og så skal vi fylle på litt randet. Dette er jo det du trenger. Og la meg riste på den først. Sånn ja, ble den rød. Ekstra kraft. Great, let's wrap this up by giving me a new license plate. Aha. Yeah, just to really drive home that unique new look. Selvfølgelig. Ikke noe gærlig med det, altså. Altså, det kommer til å være litt flamme og sånn ut av exhaustpotta di en liten stund, men det er ikke noe brysom. Faktisk, så har jeg akkurat det du trenger for å stoppe akkurat, eller for å bli kvitt det problemet der, sånn. Sånn. Ok, det hjelper ikke så veldig mye på flammene, men du får få en veldig god grillet banan om cirka, ja, nå vil jeg si. Og med all den røyken inni der, sånn, så er det ingen som ser det, så du har liksom naturlig kamuflasje nå. Hva med skilt fra Job York, for eksempel? De er veldig populære nå, spesielt blant sånne som deg. Og det mener jeg på den vennligst mulige måten, bare så det jeg har sagt. Ikke noe fordommer her, altså. Sånn. Da tror jeg... Ok. Du, jeg tror vi har... Altså, hvor mange ganger skal jeg si at sånne her trenger vi ikke? Kan ikke du si fra at alle du kjenner at det sånne her er fullstendig unødvendig? Det er ikke noe for seg i det hele tatt. Det får ikke motoren luft, ikke sant, når de står og blokkerer sånn. Det er bare tull. Sånn. Da tenker jeg vi er ferdig.
give me the bill. You know give me your hat. Nei, vent, jeg har en... Skal vi bytte hatt? Jeg tar hatten din i hvert fall. Sånn. Jo, du kan få den, du. Sånn. Nå ser du mye finere ut. Det sto faktisk enda mer i stil til den munnbindet ditt. Ja, forresten, de restriksjonene er opphevet nå, så du trenger ikke munnbind, men altså, all ære til deg for å fortsette, altså. $3,579 der, takk, er du snill. Jo, jeg så det, men når du har svingt rundt der, så ser jeg deg ikke lenger. Skal vi vente på en eksplosjon eller noe sånt, det har vært mye morsommere. Ja. Du så viktig ut, og pianoslips. Hey, human. Hei. I'm participating in a car show tonight, and gjør du det, du? Uh-huh. Selvfølgelig. This one's all yours, human. Just drop the lift when you're done. Ok. For det første så skal bilen bli rosa. Det skal være nummer én. Nice color. I can yes. Dig it. Det kan du. Igjen? Ja, men nå... Ja, jeg er eksperten, det skal du... Det er fint at du vet. Og igjen, jeg må si til deg, som jeg sier til alle andre, disse her, såkalte stempler. Ja, det gjør det. Ser du flammen oppi her sånn? De skal være der. De hjelper bilen din med å fyke av gårde som en rakett. Sånne ting som det her. Se hvor skittent det er. Hadde du tenkt også å være med på sånn bilshow med det greiene her sånn? Ærlig talt, hva er det du tenker med egentlig? Luftfilter. Du skal ikke filtrere ut lufta, ikke sant? Lufta skal strømme. Så strømme gjennom motoren sånn. Den fordeler seg da utover her sånn. Så ser du at det kommer opp her. Og ikke minst disse tre her sånn. Så det er en veldig viktig ting å huske på. I tillegg så ser jeg at du har litt eller annet problemer med nivået ditt. Altså der. Så... Det vi gjør da, vi tar rett og slett og putter opp i litt randet sånn. Ekstra kraft, ikke sant? Det kommer en absolutt til å gjøre. Drøm, mareritt, du vet. Ja, jeg er ferdig nå, jeg tror. Lykke til. Nei. Jeg vet det. Altså, du trenger ikke be meg om å gi deg regningen, for den får du uansett. Vær så god. Jeg er ikke helt sikker på det, men ok, you do you. Uff, blir tørst av alt det greiene her, så må nesten ha meg en liten sånn, en liten rød igjen. Kan jeg drikke litt sånn her også? Åh, fytte gri! Hvis flere hadde drukket sånn her på jobb, så hadde ting gått mye bedre her i verden, jeg er helt sikker på. Åh, nei. Jeg tror kanskje ikke det var ment for meg, men... Dammit! La oss skylle den ned med noe greier. Ok. Du, jeg tror nesten jeg må gå hjem litt tidligere da, for det var... Jeg tror det var noe gærlig med... drikka i denne automaten her, sånn, så jeg må stikke, vi ses i morgen. Ha det.